Fra arbeidstakerorganisasjonen Lederne, det her er Lederkasten, nå med en spesialutgave live på Facebook for å analysere regjeringen sin nylig avsluttet pressekonferanse om økonomiske tiltak i forbindelse med koronakrisen. Mitt navn er Sverre Simen Hov, og jeg sitter på hjemmekontor med Skype, akkurat slik veldig mange andre gjør i de dagene her. Og så har oss med oss via Skype Christian Ringnes, som nylig var ute i Finansavisen med kritikk til regjeringen sin økonomiske koronatiltak så langt. Han eier mye næringseiendom, blant annet mange hoteller, og sitter faktisk selv i karantene etter nylig å ha vært i Kanada. Velkommen, Christian. Hjertelig takk. Ja, det er helt riktig. Her sitter jeg og blomstrer, men vi har jo lært oss å bruke teknologi på en helt annen måte, så det er i hvert fall en god ting som kommer ut av dette. Pressekonferansen med blant annet Erna Solberg i dag presenterte jo nye midlertidige ordninger der staten dekker en andel av faste utgifter i bedriftene, en slags kontantstøtte. Den presenterte også innovasjon, satsning på innovasjon og forskning og total kostnad på mellom 10 og 20 milliarder kroner per måned fremover. Hva tenker du, Christian, om det som kom fram på den pressekonferansen i forhold til arbeidsplasser, næringsliv og ja, generelt fremtiden vår? Jeg tenker jo det er fint å ha politikere som har forstått alvoret i situasjonen og som også skjønner økonomiske sammenhenger, slik at det dreier seg jo ikke bare om de som nå er truffet av tsunamien i første del av bølgen, de som er direkte nedstengt, men dette forplanter seg jo videre til næringslivet. Og nå har jo da regjeringen lagt frem i dag morges et forslag som jo langt ifra er detaljert, og det kommer sikkert også til å bli forandret gjennom Stortinget, men min følelse er at det hovedtrekkene vil bestå. Om noe så blir det vel kanskje enda litt mer krutt i pakken. Og det viktigste for næringslivet er jo at man får direkte støtte dersom man har hatt stort inntektsbortfall. Så vet vi ikke hvor stor støtten blir, men det vi vet, det er at den kommer fort. For man har vært meget bevisst på i en 7-punktsliste, så er punkt nummer 1 at dette skal virke raskt. Og det er kanskje det aller viktigste, at man faktisk får adgang til penger på konto, i stedet for de ordningene som kom i fase 1, hvor det var forutsatt at dette skulle gå gjennom bankene, som jo er utenfor. Men som da fører til stor treghet og lang tidsbruk i forhold til det som trengs der ute, hvor det brenner og hvor konkursene truer og hvor arbeidsplassene står i evig fare. Du sa jo nylig i Finansavisen at den krise her antagelig er på nivå med 1930-tallet og den store depresjonen da. Hvorfor mente du det, og mener du det fortsatt etter å ha hørt dagens pressekonferanse? Er det like alvorlig etter de tiltakene som blir nå satt i gang? Det som er forskjellen på 30-tallet og i dag er vel at på 30-tallet så hadde man ikke mye statlig innblanding i det hele tatt. Markedene fikk gå sin skjeve gang. Og det var først da F.D. Roosevelt kom til makten med sin New Deal at tingene virkelig snudde. Nå er vi jo da så heldige at politikerne er mye mer våkne og også ser samme faren. Og det er klart de tiltakene som er kommet i dag, som nok vil vise seg kraftfulle, de bidrar jo til å minke sjansen for at vi kommer inn i en type 7-8 års depresjonsperiode med arbeidsløshet på 30-40%. De sosiale støtteordningene er mye bedre, og det regjeringen tegner som bilde i dag gjør at vi forhåpentligvis avverger en 30-tallskrise. Men hadde man ikke gjort noe, så ville det sett ille ut. Du vurderer jo at de her tiltakene vil virke, hører jeg, og
Vi jo et lite land, vi har en åpen økonomi i Norge. Vil det i det hele tatt være mulig for å også lykkes på litt sikt nå med både koronasituasjonen og verdensøkonomien i en depresjon samtidig som oljeprisen helser rundt 30 dollar fatet? Klarer vi rett og slett å lykkes med så mange ekstremsituasjoner samtidig? Nei, det klart situasjonen utfordrende. Jeg tror det hadde vært lettere å håndtere en oljekrise enn en koronakrise. For en oljekrise har jo en tendens til å gå over og mer syklisk av natur. Og det heller ikke snakk om så store beløp og så store deler av økonomien. Så det ville man nok ha klart å håndtere slik som det ble håndtert sist gang for 3 år siden. Det som har skjedd nå er jo i virkeligheten at verdenssamfunnet legges ned for en kortere eller lengre periode. Det betyr for det første at veldig mange inntekter blir kommandert bort av statlige myndigheter som ønsker å begrense smitten, og ære være dem for det. Men det klart, korona noe helt annet enn en midlertidig svekkelse av en råvarepris. Christian, du jo en tydelig leder og profilert samfunnsaktør. Hvordan det for det å være leder for så mange mennesker i en ganske fortvilet situasjon? Hvordan du bevisst ditt eget lederskap og hvordan du selv vil opptre som leder nå fremover? Det veldig vanskelig, fordi man jo i ganske mange bedrifter hvor virksomheten i forhold til praktiske formål ikke har inntekter, så man jo nødt til å gå til kostnadskutt, og da det jo alltid lønnskostnadene som det første man må se på. Der har jo heldigvis da staten trådt til og gjort ordningene mye bedre, men uansett så det klart det en psykisk belastning og bli satt ut i permisjon. Man vet jo ikke om det kan ende i oppsigelse eller om den bedriften som du permittert fra klarer seg og kan ta deg inn igjen når tidene blir bedre. Og det veldig mange fortvilte mennesker der ute. Det mange mennesker som ikke får renter og avdrag på huslånene sine til å passe med det nye inntektsbildet de ser. Det veldig alvorlig, og nå kommer vi jo helt opplagt til å se en betydelig reaksjon på boligprisene. Her kommer det til å være mange selgere av bolig, og få som våger å kjøpe. Så det gjør jo også at man vil føle seg mer usikker og fattigere enn når man hadde en god buffer fra et tidligere boligkjøp. Du jo litt inne på det, Christian, men det ansvaret som du føler hvile på dine skuldre nå, hva tenker du rundt det? Tynger det deg? Klarer du å beholde nattesøvnen? Jeg tror behovet for informasjon, og i den grad man kan gi det og skape trygghet for arbeidsplassene veldig viktig, både for funksjon og slagkraft i organisasjonen. Så tror jeg jo at man må erkjenne, både i kommunikasjon og i det daglige, at dette en veldig tøff situasjon for mange. Noen sitter jo da på hjemmekontor og vil føle seg ensomme. Det tross alt mange som har det hyggelig med sine kolleger på arbeidet. Og andre vil ikke føle seg ensomme, men folksomme i den forstand at de har ansvar for barn og som løper rundt mens man prøver å få gjort arbeid. Og det betyr jo at belastningen blir dobbel. Du skal gjøre kanskje mer enn vanlig på jobben og helt sikkert mer enn vanlig hjemme. Og det betyr at jeg tror man må være forståelsesfull til at det må prioriteres litt. Altså hadde dette vært noe som skulle være en uke, så ville jeg bare sagt her får man bare liksom kutte ned på søvnen og gjøre det som gjøres skal. Men dette jo et langt løp. Altså i beste fall så snakker vi jo 2-3 måneder. Jeg personlig tror ikke noe på det helt tatt. Jeg tror dette kan fort vare ut året før vi i noe som ligner tilnærmet normal situasjon. Så det et langt løp, og det tøft, og jeg tror dette med kommunikasjonen viktig. Og så selvfølgelig, som leder, så må du
passe på de opplagte tingene, du må passe på kostnader, og du må passe på at du har likviditet, både ved å snakke med dine banker, benytte de ordningene som nå finnes, og være generelt forsiktig. Det er jo et dårlig råd å gi på mange måter, for hvis alle er forsiktige, så stopper du enda mer opp, men jeg kan ikke la være å gi deg likevel. De egenskapene som vår statsminister har, Erna Solberg, tydelig, troverdig, hvor viktig er de egenskapene for oss akkurat i den situasjonen som vi er i nå, og hvordan tror du hun har det nå om dagen som landets øverste operative leder, for å si det på den måten? Jeg må jo si at jeg skal ikke si at jeg ikke er glad jeg er i hennes sko, fordi alle vil jo ha lyst til å gjøre best mulig i en slik situasjon som dette her, men jeg må si jeg er imponert. Jeg synes de traff ganske dramatiske tiltak ganske tidlig. Nå er det jo ingen som vet hvor farlig korona egentlig er, og det kan godt hende vi slår fast om 6 måneder at her var det en overreaksjon som var gigantisk. Men jeg skjønner jo og har stor respekt for at man velger å ta feil på den forsiktige siden. Så synes jeg jo at når man først da har valgt såpass drakoniske tiltak, som i virkeligheten er å stenge samfunnet ned for en stor del, så er det voksent og ansvarlig at man så fort man klarer kommer på banen med tiltak som hjelper. Så jeg håper bare at landet fortsetter å stå samlet. For det er klart det at det er såpass god tillit mellom borgerne i Norge, og at man klarer å få til tverrfaglige eller tverrpolitiske samarbeid på tvers av partier og mellom arbeidstaker- og arbeidsgiverorganisasjoner, det er veldig viktig for å få på plass gode og robuste løsninger. Så jeg håper at både media og politikere og forstår seg på det begrenser seg i unødvendig kritikk. For det vil jo, som Erna selv sa på TV i dag, helt åpenbart bli gjort en masse feil når man skal kjøre i en slik hurtigtogsfart. Men den største feilen man ville gjort, det er jo å ikke gjøre noe som jo hadde vært det letteste. Ja, det er jo ofte sånn at etterpåklokskapen kan være den mest eksakte vitenskapen. Kristian, vi nærmer oss slutten på dagens lederkast. Har du noen råd til alle de norske lederne og arbeidstakerne som føler på de usikre tidene som oss går gjennom nå? Og ned til det fundamentale, det er i hvert fall sånn jeg har tenkt. Selv om alt skulle gå helt gærent, så lenge man er i live, så er det virkelig håp. Og ting har en tendens til å gå seg til. Så jeg tror jo det å bevare en optimistisk holdning, en tro på at dette tross alt er midlertidig, og at det er lys i den andre enden av tunnelen, det er egentlig det beste rådet jeg kan gi. Og så må man jo prøve å skjøtte sine virksomheter og sine arbeidsoppgaver så godt man bare kan i mellomtiden. Hjertelig takk, Kristian, for at du tok deg tid til å være med oss fra karantene og hjemmekontor. Du har sikkert fulle dager med mange andre videokonferanser, vil jeg tro. Og lykke til videre med det. Jeg bekrefter. Tusen takk i like måte for å ha fått sjansen, og hyggelig å bli invitert. Vi følger tett med på det som skjer nå, og det lederskapet som både du og andre ledere og andre aktører som du selv er inne på utviser nå i de tiderne her, det vil jo være med å prege mye av både enkeltliv og virksomheter og samfunnet som helhet i flere år og kanskje flere tiår framover, som det føles nå i hvert fall. Takk til alle dere som har lyttet på og sett på denne spesialutgaven av Lederkasten i dag. Vi kommer snart tilbake med nye spennende gjester, og om dere har ris og ros eller innspill til tema og gjester, så er det bare å kontakte med på sverre@lederne.no. Og så vil jeg oppfordre dere til slutt til å følge med på ledernes egen ressursside for norske ledere. Der har vi samlet mye stoff for både de som er ledere, arbeidstakere, og som har gjerne en tillitsvalgtstilling, eller som har andre arbeidsrelaterte spørsmål de lurer på i den situasjonen vi er i nå. Den siden finner du på lederne.no/korona, og det er korona med K.
Takk for at du lyttet i dag. Ta vare på deg selv, og ta vare på de rundt deg, og vis hensyn.